Velkommen. Vi skal i denne filmen løse en ny differensialligning. En førsteordens lineær differensialligning. Men vi skrur opp vanskelighetsgraden litt. Men det dere vil se er at fremgangsmåten er egentlig ganske lik for alle differensialligninger av denne typen. Ligningen vi skal se på er y-derivert pluss 2y minus 6x er lik 0. Og da følger vi den vanlige oppskriften. Det første vi gjør er å få den over på den generelle formen. Og da skriver vi y-derivert pluss 2y, og da har vi flyttet 6x over. Dette her er jo q av x, og 2y, 2 er jo p av x. Det neste vi skal gjøre nå er også å integrere opp p av x. Som vi akkurat sa, så er jo p av x faktoren foran y. Og hvis vi da tar det ubestemte integralet av p av x dx, så er det 2x pluss c egentlig, men det er denne 2x vi skal bruke når vi ganger inn denne potensen i alle ledd. Så det gjør vi nå. Da tar vi y-derivert og ganget med e opphøyd i 2x pluss 2y ganget med e opphøyd i 2x. Dette er lik 6x ganget med e opphøyd i 2x. Så det er jo da gjengang i triks her, altså gang inn med den eksponensiale funksjonen e opphøyd i 2x. Og så kan vi nå i neste trinn her, da bruker vi jo denne produktregelen baklengs, og skriver da om det som står her, til rett og slett å være y ganget med e opphøyd i 2x. Så den her blir egentlig ganske hyggelig. Derivert må vi også huske på. Og det på andre siden her er jo da fortsatt 6x ganget med e opphøyd i 2x. Og når vi nå skal løse ut den her, så integrerer vi på begge sider, slik at vi da får y ganget med e opphøyd i 2x. Og så får vi da integralet av 6x ganget med e opphøyd i 2x dx. Og denne ser ganske uskyldig ut, men vi tar en liten regning på siden her, og det integralet her, det må faktisk løses med den teknikken som kalles for delvis integrasjon. Og den er egentlig ganske rett frem den også, hvis vi bare følger reglene da. Og den er slik at hvis vi har integralet av to funksjoner, u-derivert ganget med v, så kan vi skrive dette som u ganget med v minus integralet av u ganget med v-derivert. Så det vi må gjøre her nå er å identifisere u-derivert og v og u og v-derivert for den saks skyld. Så det kan vi gjøre da. Her kan vi jo prøve oss litt fram, men vi lar u-derivert være e opphøyd i 2x, og u, det er jo da e opphøyd i 2x integrert. Hvis vi integrerer den, så skal det være en halv e opphøyd i 2x. Fordi hvis vi deriverer denne, så får vi e opphøyd i 2x. Den deriverer vi da med kjernereglen. V, den kan vi la være 6x, og så lar vi v-derivert være da 6.
Det er en tanke bak der, for hvis vi lar v være 6x, så ser vi at når vi deriverer den, så forsvinner x, og vi sitter igjen med en konstant. Og det kan være litt lurt. Ja, da betyr det at hvis vi altså nå skal integrere 6x ganget med e opphøyd i 2x dx, hvis vi da bruker det vi vet nå, denne teknikken med delingsintegrasjon, så kan dette skrives som u. Da skriver vi bare rett av her. Da blir jo den første her blir jo uderivert, og e opp i 2x er jo vår... Unnskyld, vi bytter plass på der. Altså vår... V er 6x, og vår uderivert er e opp i 2x. Jeg burde egentlig bytte plass på de for å få det til å stemme med reglen, men prinsippet er fortsatt det samme. Da får vi skal vi se, V 6x og U er da en halv e opphøyd i 2x minus integrale av u, og u er en halv e opphøyd i 2x, ganget med v-derivert, som er 6, ganget med 6 dx. Og dette her er et mye enklere integral å løse, for vi ser at nå er den ene x-en borte, og vi sitter egentlig igjen med en halv ganget med 6, som er 3, ganget med e opphøyd i 2x, og det lar seg ganske greit løse. Og gjør vi det, så ender vi opp med, bare bytte litt om her, 6 ganget med en halv, det er 3x, e opphøyd i 2x, det er da det første leddet omskrevet, minus 6 ganget en halv setter vi på utsiden, og så får vi da en ny halv e opp i 2x, så da ender vi faktisk opp med 3, hvis vi da tar 6 ganget en halv, sett på utsiden, og så får vi da integral av e opp i 2x, som er da en halv e opp i 2x, pluss c. Dette kan vi trekke sammen til 3 halve. Men poenget er at det nå er integralet løst, og vi kan nå, ja, vi kan skrive opp svaret her først. Y ganget med e opphøyd i 2x, det skal da være lik dette integralet her, og det har vi nå løst. Og det er da 3x e opphøyd i 2x minus, så tar vi med det neste leddet, 3 halve e opphøyd i 2x. Og dette tretallet er jo egentlig ganget også med konstanten, men... det blir jo bare en ny konstant, så her skriver vi pluss c helt til slutt her sånn. Så vi tar ikke så nøye med fortegnet eller da dette vi ganger inn, for det ender bare med en ny konstant. Og da har vi til slutt det siste delen her, og det er rett og slett å dele alle ledd med e opphøyd i 2x. Vi får da svaret på differensialligningen, nemlig hva funksjonen y er lik. Og den vil da være 3x, for da deler vi bort e opphøyd i 2x, minus 3 halve, fordi her deler vi bort e opphøyd i 2x, pluss c. Og her skal vi egentlig dele på e opphøyd i 2x, men det er det samme som å gange med e opphøyd i minus 2x. Da bruker vi en potensregel på den. Og her har vi egentlig svaret, så fremgangsmåten er egentlig ganske rett frem, men disse integralene som vi må gjøre, altså når vi integrerer opp høyre side av differensialligningen, kan bli litt vanskelig, men... ofte da, så er de løsbare med en eller annen teknikk som vi kjenner.